Jesus sa, en mann hadde to sønner. Den yngste sa til faren, Far, gi meg den formuen som faller på meg. Hva er det du sier? Vil du forlate gården og ta ut arven på forskudd? Han skiftet da sin eiendom mellom dem. Som du vil. Ikke mange dager etter solgte den yngste sønnen alt sitt og dro til et land langt borte. Det skal det være på is? Ja, hvis du spanderer. Jeg er Stina Gryn, så jeg har kjøpt restauranten ved Losen. Foreløpig har jeg bare fått lov til å servere julebrus. Skal dere være med å få et is, eller gutta? Der sløste han bort formuen sin i et vilt liv. Alt er på meg. Jeg er glad for at dere har blitt vennene mine. Det er bare å ta. Men da han hadde satt alt over styr, kom det en svær hungersnød over landet, og han begynte å lide nød. Har du noe mer å by på, eller? Nei, Truls, vi stikker nå. Jeg blir med. Ok, jeg blir med. Ja, bli med. Salda mi! Da gikk han og søkte tilhold hos en av innbyggerne der i landet. Og mannen sendte han ut på markene sine for å passe grisene. Han ønsket bare å få mette seg med de belgfruktene som grisene åt. Og ingen ga han noe. Da kom han til seg selv og sa, «Hvor mange leiekarer hjemme hos min far har ikke mat i overflod, mens jeg går her og sulter ihjel? Jeg vil bryte opp og gå til min far og si, Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være sønnen din. Men la meg få være som en av leiekarene dine. Dermed brøt han opp og dro hjem til faren. Da han enda var langt borte, fikk faren se ham. Og han fikk inderlig medfølelse med ham. Han løp sønnen i møte. Kastet seg om halsen på ham og kysset ham. Fantastisk å se deg. Sønnen sa. Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Og jeg fortjener ikke å være lenger sønnen din. Men faren sa til tjenerne sine. Hva skjer her? Skynd dere. Finn fram de fineste klærne og ta dem på han. Gi han ring på fingeren og sko på føttene. Gå og slakt gjøkalven. Så skal vi holde fest. For denne sønnen min, han var død, men er blitt levende. Han var kommet bort, men er funnet igjen. Og så begynte festen og gleden. Imens var den eldste sønnen ute på markene. Da han gikk hjemover og nærmet seg gården, hørte han spill og dans. Han ropte på en av karene og spurte om hva som var på ferde. Din bror har kommet hjem, og din far har slaktet gjøkalven. Da ble han sint og ville ikke gå inn. Faren kom ut og prøvde å overtale ham. Men han svarte faren, «Jeg har tjent deg i alle år, og aldri har jeg gjort imot ditt bud. Med meg har du ikke engang gitt ditt kje, så jeg kunne holde fest med vennene mine. Men straks denne sønnen din kom hjem, han som har sløst bort alle pengene dine sammen med horer. Da slakter du gjøkalven for ham. Faren sa til ham, «Barnet mitt, du er alltid hos meg, og alt mitt er ditt.»
Men nå må vi holde fest og være glade. For denne broren din, han var død, men er blitt levende. Han var kommet bort, men han er nå funnet igjen. Bli med inn til festen og gleden. Kom her, vi inn. Kom her.